Jeg heter Frode Fjellheim, og jeg jobber som komponist og også utøver. Jeg spiller piano, så driver jeg med samisk musikk. Jeg driver også joiker og bruker stemmen på forskjellige måter. Så her liksom en liten nybygd del av huset der jeg har innredet et lite studio. Og inni her så har jeg liksom bare designet et sted der jeg liker å jobbe. Veldig mye foregår jo i software, så jeg bruker jo Logic både når jeg produserer innspilling og sånn, men også som et sånt komposisjonsverktøy. Og jeg skriver også noter, men da bruker jeg Sibelius, et annet program. Altså, samisk musikk er jo egentlig vokal i utgangspunktet, men nå har jeg jobbet mye med andre instrumenter og orkester, og jeg prøver jo å finne elementer i den vokale, altså måten å bruke stemmen på, som man kanskje kan overføre til instrumenter. Og det kan jo være sånne enkle ting som sånne effekter, sånne forslag som man kan skrive inn, og måten man fraserer på, og også hvor jeg tar på en måte melodifraser fra en joik og overfører det til instrument. Tenkte at det kan være med en sangstemme, sånn den er jo skrevet inn her, altså. Hvor hilsam, you know, you know, you know, you know, you know, you know, you know. Og da prøver jeg å få med det forslaget, en sånn liten detalj. Og det gjør at jeg bruker joik som en sånn slags kompositorisk teknikk, faktisk. Og så er jeg vel kanskje egentlig aldri definert meg som filmkomponist, så det at jeg ble havnet i Disney-universet er jo litt tilfeldig. Det at samisk kultur ble representert i Frost 1 har jo fått en enda større effekt i Frost 2, hvor Disney har hatt faktisk et samarbeid da, med det samiske miljøet. De har jo bidratt til å utvikle hele det visuelle i Frost 2, sånn at det mye nærmere kobling til det samiske. Så det er klart oppmerksomheten rundt det samiske har jo fått en stor boost. Og det har også gjort at nå blir jo Frost 2, den er jo nå dubba på samisk. Og det er fantastisk for de barn som vokser opp og snakker samisk, så det er kjempekult. Det er flott å legge merke til den posisjonen samisk musikk har fått i dag, og jeg tror det er for at det er kult. Folk synes musikken er kul. Og så er det et eller annet med at den er litt sånn språkløs. Altså man bruker ofte stemmen uten å bruke ord så mye. Noen få ord ofte i den tradisjonelle joiken, men kan også bruke stemmen på en helt annen måte, og da får du kanskje et lettere internasjonalt perspektiv på det.